Kim Kardashian venter barn med kjæresten Kanye West, og om 3 måneder blir de foreldre for første gang. Hele verden har fulgt med på Kims voksende mage, og hun har måttet holde sterk kritikk for sine spesielle klesvalg. I forrige uke var stjernen i kirken og hadde på seg en flagrende lakserosa kjole som nå skaper debatt. Hey Chris. Kim har fått kritikk for sin stygge gravidstil som har bestått av uflaterende løssittende plagg eller trange små antrekk, skriver Daily Mail. Avisen hevder også at klærne har fått henne til å fremstå større enn hun faktisk er. Reality-stjerne har også fått kritikk for sine matvaner, og amerikanske medier har hevdet at hun veier hele 90 kilo. Kardashian hevder på sin side at hun veier 63 kilo. Kim forsvarte seg senere på sin blogg og slo tilbake mot kritikken om at hun går med for trange klær. Hun fortalte at hun liker å eksperimentere med mote, og at hun har lånt mammaklær av søsteren Kourtney.